Hei alle barn som sitter og ser på. Siden jeg står her, så har jeg lyst til å si et par sannhetens ord til dere. For det første, når det gjelder kvalitet, så dere ofte overraskende gode og veloverveide. Det skal dere ha. For det andre, når det gjelder lyttervaner, så har dere en helt spesiell greie. Altså når jeg hører lyd jeg liker, så tenker jeg, wow, dette var bra, jeg går videre, jeg vil høre mer. Når dere hører lyd dere liker, så sier dere, wow, dette var bra, jeg vil høre det samme en gang til. Og en gang til. Og en gang til. Gjerne i en uke eller en måned. Og det siste der, det kanskje den største grunnen til at jeg som far glad for at det lages musikk for barn i Norge som har kvalitet. De nominerte De nominerte i kategorien barnemusikk Gråtass for Gråtass. Lucky for Lucky. To horn og tre gode venner. Fire bein er fem med han og seks melketenner. Superbarna for Hipp Hurra. Drømmer kommer flytende. Og vinneren i kategorien barnemusikk Superbarna med Hipp Hurra! Superbarna fra 9 til 13 år gamle og har med egne tanker, ideer og stemmer vært med på å skape 10 sprudlende barnesanger. Dette deres første spillemann. Her er jo kjempestas. Vi så stolte. Må hilse til alle superbarna som har vært med før og som sitter hjemme i stua og ser på sammen med sin familie. Vi må takke Grappa for at de ville distribuere og gi ut plata vår. Det vi kjempestolte av. Tusen takk til en fantastisk jury som har valgt superbarna. Det vi kjempeglad for. Og så må vi takke de som kommer på konsertene våre. Og de som hører på musikken. Og så må vi jo takke to kjekke menn. Alexander Rybak for godt fiolinspill. Og Knut Anders Sørum som med på Flaskepost-sangen. Og så må vi ikke glemme å takke de to karene her da, som gjorde at vi startet Superbarna. For de ble jo ufrivillig og frivillig dratt med på det her. Men de har jo vokst litt, så nå slipper vi å fore dem med Lego og nonstop for å synge en strofe i studio. Så det bra, det har kommet seg. Også takk til venner og familie for kjempestøtte. Yes.